Thank you.
Ha. Tusen hjertelig takk. Vi begynte med en melodi som vi kaller for Mjølkesyreslåten. Og ja, og det sånn at da får vi liksom litt fart på fingre og sånt. Vi fortsetter med en, og dette musikk fra sambandsdatene da, som vi har vært der på en liten studietur for å studere kortreist genetikk og Coventry & Westham for noen år siden, og da fant vi ut at man går ikke over bekkene etter fostervann på enkelte steder av kloden, og på Island så har det funket, på Kentucky så har det funket veldig, veldig dårlig. Så vi skal nå ta litt eksperiment og spille også musikk som da basert på innavl fra Norge. Og min bestemor var fra Minnesund, og hun sa det var med innavl, men det ble bedre da vi fikk sykkel, sa hun. En annen, ja. Vi må røyste.
Vi har glemt å forhåndsrøyste på posten, så... Dette jo på en måte litt av... For de som har vært på landskapleiken, så det veldig glidende overgang mellom stemming og slott. Vi skal få Ola til å demonstrere det her. Ja da, da vi I klasse A, Flatfjellet fra Gudbrandsdalen. Deltaker 27, Ola Kvernberg. Vi skal spille en slott som heter... du I gang nå? Ikke I gang, ikke I gang. Han stemmer, han røyster. Han røyster. Det ikke I gang, I gang. Jo, det I gang. Det I gang. Så det forskjellen på det. Vi tar en polka som heter Da om en datt ned. Det handler om et narspill I Møre og Romsdal I 1867. Jeg ikke begynt enda, nei. Thank you.
Tusen takk. Min bestefar sa alltid, du må aldri klappe for en trekspiller, for da slutter han ikke å spille. Så det dere klapper på egen risk, bare så dere vet det. Ja, dette var da om en datt ned om dette narspillet I Møre og Romsdal I 1867. Og da var det ofte sånn at bryllupet varte da I 2 uker. Og Myllargutten spilte jo et bryllup I Telemark som varte I 2 uker. Og han fikk en gal for jobben. Og så sa han at etter en vekes tid så gikk jeg tom for slott der, da måtte jeg til å brådikte. Og slik oppstod improvisasjonen I den norske folkemusikken, og det en tradisjon som vi prøver å ta vare på, da, I tradisjon etter Myllargutten, I form etter Grete Rode. Vi skal fortsette med litt klassisk musikk, og Ola vokste opp I Fræna, både med spellemannslag, med lutrygg og snusleppe, men også tok fiolintimer med meget streng serbisk fiolinlærerinne, som var en slags karatekid. Lærer for Ola som det var liksom wax on wax off. Og kan du vise hva lærte hun deg, Ola? Hva lærte hun for eksempel den her kloken? Kloken. 7 måneder med det. 7 måneder der. Yes. Og? Ederkopen. Ederkopen. 7 måneder til. 7 måneder til. Ja, 14 måneder. 14 måneder, ja. Ja. Og da... Da løsna det. Ja. Så nå... Og da sto Ola ofte på det flislagte badet på byggefeltet på Fræna og øvde på fiolin, for det var så fin klang. Og så var det jo sånn, dette jo et festival som befatter seg med både leveflekker og åreknuter. Men det sies det at Ola han spilte så godt at de kvinnefolkene som var over overgangsalderen fikk menstruasjonen tilbake, og nå skal vi spille en melodi som skal demonstrere det. Vær så god, Ola. Flisbadklang. Right priced tiles. Thank you.
Kvernberg. Ola Kvernberg. Var det noen som kjente at det raslet I eggstokkene? Jeg hørte I hvert fall at det var en del hunder utenfor her som fikk los, og det alltid et godt tegn. Det noen spørsmål så langt? Hvis ikke, så skal vi fortsette med litt mer musikk. Og jeg tenkte jeg skulle spille en av det. Jeg lærte å spille trekspill på Eidsvoll 1979 av en gubbe som var cirka 70. Ja, 66 år eldre enn meg og han var tømmerhøgger, spilte fel og trekspill, hadde spyttebakke på kjøkken, altså bøtte som han spyttet I. Og han åt alt som var, han åt til og med høggorm. Han åt høggorm, han kalte det for buskfisk, for da skjønte ikke kona at det var orm som lå I panna, dette helt sant. Han kjørte motorsykkel på vinteren, Harley Davidson med sidevogn, satt I sidevognen og kjørte, så det så ut som det var en sykkel som kom uten et menneske som kjørte. Han hadde bare på en diger handske for ikke fryse. Og skjøyt på folk med hagle og den slags, men han var god til å spille reinlender. Og det var han veldig beryktet for, og derfor så var det sånn at jeg måtte dra dit for å lære å spille reinlender. Så jeg er jo født 80 år for sent, så jeg gleder meg veldig til å få flere leveflekker, jeg må bare si det. Og min drøm da jeg var liten, det var jo å få jobb I Husker du orkestret, men plutselig så var det for sent. Men vi skal spille en gammel reinlender som jeg lærte, og Ola også har lært. Og den skrevet av den eneste velbeslåtte folkemusikeren I Norge, nemlig en som heter Geithus, som eide en fabrikk I Molde. Han spilte også fele, og den heter altså Den frilynde, og den går sånn. En, to,
Sett føtene sammen og vogg. Det noen som husker det fra gamle dager? Trim for eldre. Min bestemor følte det slavisk. Hun sto bak kjøkkenstolen og leia på stortåa. Og så til slutt så sa han, nå kan du sette over kaffekjelen og kose deg litt. Og da gjorde bestemor det. Så det var alltid hyggelig å være på besøk hos bestemor. Hun hadde nemlig operert ut gallestein. Og den hadde hun lignet på formalin i kjøleskapet for siden av fløtekartongen. Hun drakk jo fløte hver eneste dag for å få i seg nok fett. Men det var jo ikke akkurat noen sylfide, men... Det var sånn, de som hadde opplevd krigen, de syntes det var veldig deilig å drikke en halv liter fløte hver dag. Så det var altså kolesterolbonanza på kjøkkenet, sånn i rundt duggurstid hver eneste dag. Og i tillegg så hadde bestefaren min, han hadde vært på fiskekonkurranse på Huddarsjøen i 1953 og fått en laka som var så stor at den vant en Volvo PV. Så den laka den for gærlig å kaste, så den faktisk legger i fryse fortsatt. Så da jeg og broren min kom til bestemor og bestefar, så var det rett inn og se på gallestein, der ved den. Og så var det rett opp i fryseren og se på lakan, der ved den. Og så kunne vi spille regnledder og kose oss med kremtopper og fylt kamfer hele dagen. Da koste vi oss skikkelig. Så sånn var det. Og nå skal vi få litt tango-dans, og vi begynner med litt forspill, rent musikalsk. Ikke være rengselig, nei. Og så kommer det da litt fysisk bevegelse, og det bare å tenke dere at dere ved å svinge dere i tango-dansen her. Thank you.
Hurra! Tusen hjertelig takk. Det alltid hyggelig med dugnad, og det noe som alle som litt eldre kan huske. Man hadde en kasse øl, man hadde lapskaus, og så bygde man et hus på 4 timer. Vi skal få litt mer dugnad. Vi skal få Åse-Britt, som skal synge en sang for oss. Du I... Der har vi Åse-Britt. La henne føle varmen fra salen. Introduced her to my loved one, and while they were playing, my friend stole my sweetheart from me. Now I remember the night at the Tennessee walls. Now I know just how much I lost. Oh, yes, I lost my little darling the night they were playing the beautiful Tennessee walls. The beautiful Tennessee walls. Også Britt Reve, tusen hjertelig takk. Tusen takk. Det ikke herlig musikk og sang, dere?
Oh, ja, ja, ja. Det hender jeg har en kamerat som sjømann, han eller han ikke sjømann nå lenger, for nå han 94 år, men han på altså da, som vi kaller for senil demang. Jeg tenker alt som ender på ment, det kan bli til mang, ikke sant? Så for eksempel, har du lyst på en pastill, vil du ha en dang? Gatas parlament og så videre. Men uansett så jeg på besøk der av og til, og da jeg kommer inn der, det jo lukket avdeling, så de jo med lukkemuskler og sånt da, men så det da, altså det en gjeng med zombier, og så hvis man da spiller litt musikk, og for eksempel får denne sjømannen til å synge noe Evert Taube, som han husker da 8 vers på, men han husker jo ingenting annet, men han reiser seg opp og gestikulerer, og av og til så svinger han seg med en av de ansatte. En times tid, så temperaturen i rommet stiger gjennomsnittlig 4,5 grad på en time, og da blir det ganske varmt. Og da i tillegg har med seg et norgesglas som himbrent, og smugler opp i koppen, der som vanligvis jo kun lunken rød saft og kolje som serveres på et sånt sted. Og jeg kan hva skal man med 10 år med lunken kolje og rød saft? Altså, da vil jeg heller, jeg har funnet på noe som aktiv dødshjelp, og det å reise til Bulgaria i sigøynerbryllup, hvis det lov å sigøyner, det jeg litt usikker på. Men, og så kan man da høre på den musikken, og 50 grader i sola, så drikker man hjembrent, spiser rå løk. Hvis man har dårlig hjerte, så stryker man med det. Jeg har vært faktisk i et bryllup hvor det var en eldre kar som deva da. Og da visste de råd, for han datt sammen, det var jo ringdans, ikke sant, på torget i landsbyen, og han datt sammen, og da var det heldigvis et kjølelager hos slakteren som de la han på, og så var det 20 minutters pause i band, og så var det på han igjen. Så jeg tenker at det må jo være mye bedre enn å dra til Schweiz, og så det mye billigere også, vet du, for det veldig billig nede i Bulgaria. Så det liksom, det noe for FRP, altså å starte sånn aktiv dødshjelpereiser. Altså. Det en forretningsidé. Noen spørsmål om det? Nei, ikke sant? Ok. Vi skal spille en slott som Ola Kvernberg, apropos dette å være litt surret i huet, skrev i deleriumstilstand. Han fikk morfin etter å ha knekt beinet, og den heter, eller den hallucinasjon, som heter Luftslotten. Okay. Vil du reise da? Thank you.
kombinere litt forskjellige stilarter av og til, og av og til kan det bli litt mye. Av og til kan det bli litt mye, ja. Altså, men vi har altså sånne tabletter som vi har fått av legen, som en sånn dosett som ser ut som en sfinkseske. Og det ikke bare kjeller, men det altså sokkel også I tillegg. Så vi har veldig mye vi kan kose oss med etterpå. Så vi må for å roe oss ned. Men vi skal ta en melodi til, før vi gir oss. Kanskje en til også. Ska vi stemme til det? Ja. Når temperaturen stiger I rommet, da lever strengene sitt eget liv på instrumentet. Sånn det. Men det som jeg fant ut her en dag var at den kjente lutspilleren og komponisten og kvinnebedåren som heter John Dowland, som var ansatt av Christian Kvart I Danmark, han fikk lov til å være med på en tur rundt Nordvestpassasjen og spille lutt rundt der, og det tenkte jeg, da den første som gikk for lutt og kaldt vann må jo ha vært han da. Så vi spiller en liten hyllest til han, og prøver å forsøke å blande trubadurens strengeleik med litt bluegrass, så det blir kunstmusikk og bluegrass, og da blir det selvfølgelig kunstgress. Lykke til, gutter. Thank you.
Tusen takk for oss. Rommet fylt med empati. Vi skal få lov til å runde av med litt medley, altså potpourri, som vi sier på norsk. Inspirert av Ivar Ruste og Arnt Haugens orkester og Odd Grythe. Og dette en litt, ja, skal si, oppramsing av både noen svenske polkar og noen, ja, en liten italiensk polka som har skrevet av noen som folk trodde var djevelen selv, nemlig Niccolo Paganini. Han hadde jo en lidelse som gjorde at han kunne strekke fingrene mye lenger enn andre folk. Og da ble han selvfølgelig sett på som satanist. Han tente ikke på noen stavkirker, så vidt jeg vet. Og apropos det, første gang jeg var I Bergen, det var faktisk I Grevens tid I 1993. Senere så har jo Greven sluttet med satanisme og blitt frankofil, som vi alle vet. Han bor jo på et gårdsbruk og dyrker blåmugg og ost på et lovtak der nede. Så. Da vi dedikerer denne låta til Greven og hans franske hustru. Ja? Jeg må bare fortelle at I dag så jeg glemte faktisk fjellet mitt I Trondheim I dag. Så fylte jo 40 på onsdag, og det her temaet jo litt aldring, skjønt her. Så det ganske passende egentlig da. Men så jeg må bare få takke, nå står det helt stilt for meg, hva var navnet igjen? Geir Atle. En gang til. Geir Atle fra Philharmonien, som altså troppet opp med en meny med tre fele til meg I dag tidlig. Så jeg kunne få vel. Så tusen takk skal du ha, Geir Atle. Det helt stilt. Ja, det første gang. Vi nesten I mål. Målet å ikke levere en tilbake som pinneved. Ja, det vil vise seg. Ja, nei, altså, du jo bare 40, jeg jo 10 år eldre enn deg, og altså, for mitt vedkommende så jo manns minne 3 uker under gunstige forhold. Og jeg merket at jeg begynte å bli litt småsurrete da, min sønn, da jeg sa til min sønn, jeg husker det som du skulle være I går, sier jeg til sønnen min, så sier han, ja, men det var I dag, pappa. Ok, da runder vi av. Shotten ikke I gang enda, vi bare røyste her. Vi fortsetter der vi slapp da. Det ikke lov I OL, tror jeg. Ok. 3, 4.
kommer nå. Okay. Ferdig ennå, skjønner du? Så strekka med armene over hovedet, og så pusta med godt ut. Det godt å slappe av, sånn som det Sett begge føtene sammen og vogg. Rai la rai la la, la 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 la. Og så pusta med. Home and away. Takk for oss.